Nå er det... Hei, hei! Ok! 15. Det er 15. desember! Åh, jeg har besøk av Trønderen. Vi drikker kaffe, hører på julemusikk, og snart skal vi hilse på Valp. Ja. Ja. Og så snør det litt, snøvende. Nå blir jeg glad. Se på den. Kommer ikke til å gjøre noen ting. Og jo, og så i dag så skal vi på julebord. Eller jeg i hvert fall. Da kan jeg være med når vi fikser meg. Nei, nei, når jeg, fader. Når jeg fikser meg. Hallo. Hallo. Velkommen. Kasa til Sofie. Og det lukter godt her. Se på det koselige her da. Fytti gris. Det er så koselig inni her, altså. Battlefield. Nå er vi hos Sofie. Leilighet med kjæresten sin, eller leilighet med kjæresten sin. Vi er her for å se, og det er kjempekoselig. Og så spiller hun Battlefield. Og det er ikke så mye som skjer. Klokka er bare ett. Som er utrolig tidlig for meg for å være utenfor døra om morgenen. Men Og jeg gleder meg til kveld. Jeg har bare lyst til å pynte meg skikkelig og se skikkelig bra ut. Og bare krølle hår og sminke meg og kle på meg. Og jeg bare gleder meg skikkelig. Faktisk, det er så deilig når man ikke har vært ute på en stund og ikke pyntet seg på en stund. Så skal man gjøre det, og så er det sånn. Da er jeg hjemme i Tønsberg, og jeg skal bare innom butikken og kjøpe litt øl, siden det er julebord i dag, så da tenkte jeg at jeg skal drikke litt. Jeg drikker så å si ikke noe annet enn at jeg først skal drikke alkohol. Og det gjør jeg faktisk veldig sjeldent. Jeg er veldig stolt av meg selv. Jeg drikker veldig sjeldent alkohol. Nå betyr det at jeg blir full med en gang. Når jeg drikker det. Jeg tar ikke med kamera inn på butikken, fordi jeg tør ikke det. Jeg blir ikke så pingle på sånt, og jeg skjønner ikke. Skal jeg inn og kjøpe litt birra, bæsj, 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 og så ses vi når vi er hjemme. Nå har jeg kommet meg hjem. Jeg skulle bare si noen få ting, for jeg vet at det kommer til å komme spørsmål om det, eller hvis noen lurer, så startet jeg vloggen som en veldig mye energi, og jeg prøvde å være morsom og redigert og sånn, men jeg har så lite energi nå, og jeg er liksom sånn sliten, ikke sånn at jeg har gjort så mye at jeg er sliten, men jeg er bare sliten at jeg greier ikke å late som at jeg er morsom eller være sykt kul og ditt noe annet, og derfor så er det veldig vanskelig å skjule hvordan humør man er i, og hvordan mood og alt sånt. Så jeg bare sier det nå at jeg er ikke, jeg har ikke så mye energi til å være sånn sprudlende og alt sånt der, så bare sånn at dere vet at jeg kan være litt kjedelig å se på, men jeg skal fullføre vloggmus, og det er egentlig det eneste mål jeg har nå, å fullføre vloggmus og gjøre det. Altså, det er ikke sånn at jeg har kapasitet til å fullføre det og gjøre det og sånn, men da bare det der at når jeg ikke har filmet så mye en dag, og det har bare blitt kjedelig, så blir jeg sånn, åh, orker ikke å begynne å redigere, for jeg vet det blir dårlig, hvis dere skjønner. Dere som er youtuber vet selv at når dere føler dere har filmet en dårlig vlogg, så er det ikke så hyggelig å sitte og redigere den etterpå. Men jeg skal prøve, og jeg prøver så godt jeg kan, og noe mer enn det kan jeg egentlig ikke gjøre, holdt jeg på å si. Så nå skal jeg bare få redigert vloggmessen fra de 3-4 siste dagene, jeg vet ikke, og få det inn i en vlogg, selv om jeg ikke har filmet en dritt, så føler jeg at jeg må i hvert fall få noe ut nå, fordi når man da får ut det prosjektet som man sitter og gnager på, så er det mye lettere å gå videre til neste. Og jeg skal prøve å få den vloggen her så innholdsrik som overhovedet mulig, men jeg må bare prøve. Og en annen ting er julaften. Jeg vet ikke helt når julaften-vloggen kommer ut, og fra 23. og sånn, fordi som dere vet, hjemme hos mamma og pappa, så er nettet helt krise dårlig. Helt umulig å legge ut noen ting. Det tar 5 timer å laste opp en 10-minutters video. Og her hos meg så tar det ikke 1 minutt engang. Det er helt sinnssykt hvor glad jeg er for det nettet jeg har nå. Der, og jeg skal jo sove eller bo hos mamma og pappa da, i hvert fall litt i romhjula, så da vet jeg ikke helt hvordan det blir med vloggmus, men jeg skal prøve å finne en løsning på det. Om det kommer dagen etter eller sånn, så kommer det i hvert fall ut, så dere vet det. Sille kommer vel til meg om sånn 2 timer, og da tenker jeg at vi fikser oss og sånn, så forhåpentligvis så er jeg ferdig med vloggmusen da. Kanskje jeg får spille i Fortnite, veldig usikker, tror ikke det. Nå redigerer jeg, og så ser jeg hvordan det blir, og så bare får jeg lagt den ut i løpet av dagen, og så ser vi. Nå har jeg endelig fått laste opp den vloggmusen, så bare sitter og gnager høl i huden meg. Bare sånn, last den opp, den blir dårlig, bare gjør det. Nå har jeg gjort det, og den sugde, men vi prøver igjen. Nå hadde jeg tenkt å krølle håret mitt, og det er noe jeg aldri gjør, sjeldent, fordi jeg føler det aldri blir bra. Men jeg har jo 2 krølltenger, en fra Mast Wool, den er Mast Wool 2, og så har jeg en fra Babyliss, en sånn liten en. Og jeg vet ikke egentlig hvem jeg skal bruke, for jeg bruker den her hele tiden, for det blir store, men jeg har litt lyst til å prøve den her. Så jeg tror jeg faktisk skal prøve den her nå.
Så vi får se hvordan det går, og hvis det ikke går bra, så får jeg bare bruke den andre. Hvordan starter jeg den? Herregud, det er sånn minutter her. Jeg skjønner ikke en dritt, altså. Og det jeg pleier å gjøre da, når jeg krøller håret, sykt spennende, jeg vet, er at jeg deler opp håret i to seksjoner. Altså at jeg tar det håret under først, og så tar jeg det andre etterpå. Og så bruker jeg en heat protection, og nå bruker jeg en fra Coco Loco, som lukter i dag, eller? Har det kamera slått seg, eller hva? Coco Loco, samme det, ja. Det lukter himmel. Jeg pleier bare, siden jeg ikke har så spesielt langt hår, så pleier jeg bare å ta det fra toppen der, altså. Hva gjør jeg sånn her, egentlig? Jeg har jo ikke brukt den krølltanga her før, så jeg vet jo ikke hvordan det her kommer til å bli. Jeg vet ikke når den dritten her er varm nå. Var det liksom bra? Så nå skal jeg bare se litt på YouTube, og så bare speeder jeg opp den delen her, fordi det var gøy å sitte og se på det her. Ikke en dritt. Fun it is to laugh and sing a slaying song tonight. Oh, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Nå er håret mitt helt kanakas. Jeg skal dra fingrene gjennom det etter hvert når det har... Nei, jeg gjør det nå. Jeg orker ikke å vente. Det blir aldri bra. Jeg krøller håret mitt. Jeg føler jeg ser som en sånn Dolly Parton, eller et eller annet sånn. Ja! Men det roer seg vel sikkert ned, håper jeg. I hvert fall, sånn her ser håret mitt ut nå. Kommer forhåpentligvis til å roe seg litt grann ned. Jeg ser det som fyttegris. Men jeg kan jo gjøre noe annet. Jeg kan jo sette opp håret nå. I hvert fall, det kommer sikkert til å ordne seg. Men nå skal jeg lage meg litt mat. Because your retro girl needs some food. Du var naken, ja. Ha det. Party! Nå skal vi på party! Vi skal på party, vi skal på julebord. Jeg er nødt til å filme kamera, fordi jeg glemte kamera. Det var jo kjempesmart. Så da får dere greie dere med mobilkamera i dag. Jeg gidder å gå se på! Er det bra kvalitet, egentlig? Ja, ja. Ha det kjempe, jeg gidder ikke! Ha det! Åh, oh, dette var en video, ja! Ha det! Åh, filmen kjempegøy først! Men så skal jeg vente! Ja, bra! Hei! Hei, hei! Da var det digg! Kjempegøy på fest! Hello, welcome to my blog! Skal du si noe? Nei! Åh, er vi tilbake på... Vlogmas. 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 Og nå er vi på julebord. Hallo, vil dere være med på video til Vlogmas, eller? Ja, snart skal vi spille beer pong turnering. Ja. Hey guys! Vlogmas! Hey guys! Julebord! Julebord! Jeg føler at vi snart skal spille beepong, og jeg skal vinne, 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 for jeg er kjempegod. Det er tid for... Jeg må drikke øl. Ai, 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 ai! Jeg går, ja. Øynene dine så helt syke ut. Mine. Jeg har blitt veldig god på å vlogge. Dere er moro. Okay. Til dere som lurer, så er det jeg som vinner beerpong-turneringen, fordi jeg er jævlig ruttet. Du vant i forrige runde, jo. Hvorfor snuser? Det der er bare truttetrivelser, fordi du har vært ånsrøst. Fuck, Mary Kill. Okay. I'm not supposed to, and I'm not supposed to someone.
so back to you. Jeg drikker julebrus og lager pepperkaker. Alle sammen så spente. I thought I'd take a ride and soon it's Fanny Bright.